Ich keine Ahnung, er trägt. Wird. Weil ich manchmal mir opptatt av sånne slåssting og sånt. Sånn. Og det er så skal jeg slå med knoken og sånn. Og da ender man ofte opp med å stå og svinge. Sånn. For hvis du prøver å slå på en pute sånn, og så se hvilken kraft du får, sånn. Prøv å glemme knokene. Prøv heller å tenke håndflatene, sånn. Tenk hva du kan gjøre med de. Jeg anbefaler ikke å bruke sånne der ting ute i gaten og sånt. Det er kun til selvforsvar. For at her dreper du folk da, hvis du begynner med sånne ting. For at, nå snakker jeg om å slå. For når du slår, så slår du med denne her, sånn. Begynner du? Sånn at du bruker mer denne her med. Ja. Glem disse her, for det skjer aldri, for å si det sånn. Så det blir folk stående mer og sånn. For hvis du kommer med knoker, sånn. Og hvis du for eksempel går i en som står sånn, sånn, så knekker du knokene på hodet til en person, da. Så trikser seg her, og så samtidig vil du være løs og ledig i hendene, så bruker den her, vet du. Da er det for den kraft og sånt. Og så kan du selvfølgelig øve på sparketeknikker, altså det er veldig mye sånn. Altså mye gøy å ta seg til.